Det er vår, og det er en ny måned, og da er det store spørsmålet, hva i all verden har du tenkt å få gjennomført denne måneden her, eller har du tenkt at det bare ting skal rusle og gå sånn som det alltid har gjort? Jeg heter Ragnhild Hannesjøk-Vea, og jeg snakker om deg og din unike nettside deg på nett, men også livet midt imellom. Jeg sier det med en gang, hvis du ikke allerede har gjort det, last ned dagsplanen. Det ligger en ny versjon der ute, så hvis du allerede har dagsplanen, så se i mailboksen din, da har det mest sannsynlig kommet en e-post der med link til dagsplanen med den nyeste versjonen, så du kan laste ned på nytt. Og hvis du ikke har den, for all del, last den ned med en gang du har sett denne videoen. Hvorfor? Jo, fordi du kan starte en måned og gjøre nøyaktig det du gjorde forrige måned. Og nå sier jeg ikke at nødvendigvis oppgaven er det samme, men måten du gjør det på er nøyaktig det samme. Og det er en kjensgjerning at hvis vi gjør ting på samme måte, så får vi nøyaktig det samme resultatet. Det sier seg selv. Så skal vi helt enkelt oppnå noe som er mer i tråd med det vi ønsker, og som er å dra oss videre mot det mål eller visjon eller ideen eller hva det er vi ønsker, så må vi velge å gjøre ting litt annerledes. Dagsplanen er et steg i riktig retning der. Så, når du har lest denne dagsplanen, så vil du se følgende. Du vil finne et ark som handler om den måneden som kommer da. Og det å gjøre deg selv bevisst nå, hva er hovedfokuset ditt? Merk deg det. Hovedfokuset ditt for denne måneden nå. Hva er hovedfokuset ditt for mai måned? Og jeg vil så stoppe opp og faktisk tenke på det. Grunnen til jeg sier du skal stoppe opp og tenke på det er fordi hvis vi bare går videre og lar maskineriet gå rundt og rundt og rundt, så kan det være at vi går glipp av det som faktisk betyr noe. Og så begynner vi igjen, som jeg sa, gjør det samme som vi alltid har gjort, men vi får overhovedet ikke det resultatet vi kunne tenke oss. Så se på kalenderen din, se på hva som allerede er planlagt for den måneden, og si, ok, er det sånn at jeg har nok tid, krefter, energi, ressurser og lyst til å la denne måneden bli bare salgsmåneden, liksom beste so far i dette året her, nå skal jeg kjøre på, klin til, sett det opp til hovedfokuset. Kanskje er det helt annet. Kanskje tenker du, vet du hva, denne måneden her så må jeg bare roe helt ned. Jeg trenger å, hva skal jeg si, gjøre alt annet litt. Jeg skal også jobbe selvfølgelig, men jeg trenger å puste mer. Jeg trenger å få trent, jeg trenger å få ta meg inn igjen, jeg trenger å bruke tid på familien min. Hva den er, hva er hovedfokuset? Og i den så må du se på det som, og jeg har et spørsmål her, for jeg ser litt her, liten okselapp. Hvem vil jeg være for å oppnå det jeg ønsker? Hvis du har fulgt litt med på meg, så har du sikkert fått med deg at en av de tingene jeg noen snakker om, det er disse egenskapene som vi har tendens til å lukke øynene for, fordi vi ikke har så lett for å gjøre det. De egenskapene er de du må dra opp for å komme deg videre i prosessen din, uansett hva målet måtte være. Så hvem må du være da, for at du skal ha dette hovedfokuset for mai måned? Det kan være, og nå bare stenger jeg ut deg, for jeg vet jo ikke din historie spesifikt, men jeg ser for meg at, la oss si, du ønsker nå å få den der yes, salgsmåneden, liksom. Nå skal du kline til. Så kan det være at du må si at denne måneden her, så skal jeg være en som gjennomfører. Denne måneden her skal jeg være den som bare er superstrukturert, steg for steg. Denne måneden her skal jeg bare gjøre det. Eller hvis du er motsatt, du kjenner at nå har det bare vært for mye så langt i år, så kan det, i denne måneden her må jeg si mer nei. Denne måneden her så skal jeg tørre å si nei. Og jeg skal bruke mer tid på å lese bøker. Jeg skal lese faktisk 4 bøker i løpet av denne måneden her. Så finn ut hvem må du være for at du skal oppnå det fokuset der. Videre så handler det om også hva du vil gjøre mer av og mindre av. De henger sammen. Så tenk litt på det og spør deg selv, ok, hva er det jeg egentlig vil med mai måned? Se for at du bare går videre med den. I den der dagsplanen som er ny, så vil du få et helt ark hvor du kan drømme litt stort. Og jeg vet at for noen så er det innmari lett, og for andre så er det innmari vanskelig. Hvis det er lett for deg å drømme stort, så skriv stort. Tør å bruke masse farger. Se om du kan gjøre ting litt annerledes enn det du vanligvis gjør, om du skal bare sette på enkeltord, eller om du bruker tegninger. Altså, her finnes det jo 1000 varianter av metoder. Poenget er at bare få det ned på arket, dine drømmer, ideer og visjoner og tanker for den måneden, kanskje for resten av året. Og hvis du er der at du synes det er litt vanskelig, så utfordre deg selv på den egenskapen. Virkelig spør deg selv, ok, men hva hadde vært helt sinnssykt kult, utrolig digg og fått på plass denne måneden her. Skriv det ned. La det komme ned på arket. Det er mye større sannsynlighet for at det da vil skje enn om det bare surrer opp i hodet ditt. Det som også er, og det er jo der hvor vi har lett for igjen, da lukker jeg litt igjen, det er jo det at
når vi velger noe, så sier vi automatisk ja til noe. Og når vi sier ja til noe, så sier vi automatisk nei til noe annet. Det å vite det, og hva det hjelper deg å gjøre ting ryddigere. Så hvis du vet med deg selv at dette er måneden hvor du virkelig skal kline til, så det en del ting du sier ja til. Du sier kanskje ja til å være strukturert, eller du sier ja til å være modig, eller du sier ja til å bli synlig, eller du sier ja til å være mer effektiv, altså hva vet jeg. Men da sier du også nei til noe. Du sier kanskje nei til alle distraksjoner. Du sier nei til en del avtaler, altså type sånn, kan vi ikke bare møtes, stå en prat. Du sier nei til og gjør ting som ikke strengt nødvendig for å oppnå dette målet i mai. Og du må være krystallklar på hva du velger å si nei til for helt at oppnå det du vil. Det som også med sånne planer og dagsplaner og alt det, og det her ser jeg går igjen, det jo det her med å ikke bare tenke måneden eller året, men tenke uke for uke. Jeg tenker at søndager en god dag, lørdager også for så vidt, men det å få satt en plan, en tanke, en intensjon for uka før du går i gang, ganske vesentlig. Hvis du venter med det til du har satt deg ned for med mailen eller tatt de første telefonene på mandag morgen, så mye av løpet kjørt. Vi går fort inn i den tralten, vi går fort inn i den faste vanen, og hvis du allerede i gang med mandagsmorgen, så det som om du ikke tillater deg selv å si, ja, men hva vil jeg egentlig denne uka her da? For du allerede i gang med andres agenda, eller din egen respons eller reaksjon på det som måtte komme din vei. Så, i løpet av helgen, senest mandag morgen før du går i gang med dagen din, så sett deg ned og finn ut, hva skal jeg ha fokus på denne uken her? Hvilke mennesker det jeg skal kontakte? Hvilke mennesker jeg venter noe ifra? Hva skal jeg prioritere? Og hvem vil jeg være denne uken for at dette her faktisk skal skje? 1. For noen det her lett, og det flyter lett, det føles naturlig. For andre det vanskelig. Og jeg skal dele det helt, helt ærlig takk. I begynnelsen for meg så var det vanskelig. Fordi jeg gikk bare i gang. Jeg bare gikk i gang som en Duracell-kanin. Så det der å tvinge meg selv til faktisk å vite hva det egentlig jeg vil da denne uka her. Hva det egentlig skal prioritere denne uka her. Eller dagen i dag, det kommer jeg til senere. Det var noe jeg måtte trene opp. Og tro meg, når den muskelen trent, så blir dagene og ukene noe helt, helt annet. Og det så befriende å kunne gå og se tilbake planen og si, vet du hva? Jeg har faktisk lovet meg selv, eller jeg har faktisk satt opp at denne uka skal jeg gjøre si eller så. Jeg skal ikke gjøre alt det andre. Og så det lettere å vite hva du skal ta tak i. Og det beste med det, du kan gå i slutten av uka og vite at du faktisk har gjennomført det. Du har ikke bare gjort alt som faller din vei. Så sett deg ned en intensjon, sett deg ned en plan for uka før du går i gang med dagen. Og i den planen, den oppdaterte planen, så vil du også finne et eget ark som handler litt om bloggideer, ideer til SoMe, sosiale medier og andre ideer. For de kommer gjerne løpende, ikke sant? Du får ideer fordi du sitter og scroller på Instagram eller på Facebook, og så ser du hva andre gjør, og så tenker du, å, det var kult, det var en god idé. Og igjen da, hvis du har på alle disse tingene i hodet ditt, tro meg, det skjer ingenting annet, det blir et stressmoment. Du kommer på det akkurat når du overhovedet ikke kan gjøre noe med det, og tenker, ah ja, men jeg må også gjøre det, åh, det der skulle jeg gjort. I stedet for å skrive det ned, du har et eget ark, helt eget ark, skriv det ned, få det ned, alle ideene, så kan du sortere hvem av dem etter hvert som du faktisk skal gjøre noe med, men få det herfra og ned på arket. Det et viktig og første steg. Og videre der, og det her nøkken ligger da. Dagsplanen, dag for dag. Det som saken da, det at hvis du går i gang med dagen, og selv om du har en god intensjon i hodet ditt om hvordan dagen skal bli, så blir du revet med. Fordi det kommer telefoner, det kommer mailer, det kommer helt andre ting. Det kan være ting med barna, det kan være ting med partneren din, det kan være ting med foreldrene dine, altså alt mulig. Så om jeg gjør sånn, merker jeg at jeg plutselig begynte å bevege meg, men det litt det som skjer. Du blir liksom blowing in the wind, du blir bare med på det som skjer, og du reagerer deretter, responderer deretter, og så blir det bare sentralt, og så kommer det på dagen, og så kommer det litt dit at, jo, jeg fikk gjort en del, men jeg fikk ikke gjort det. Og så blir man litt lei, og så blir man litt stressa, og så går ikke ting helt som man hadde tenkt. Nå jo en sånn dagsplan, det betyr jo ikke at alt dermed går helt etter planen, men det skjer noe helt spesifikt. For hvis du vet, igjen, hvis du vet og har skrevet ned at i dag, så skal du skrive den bloggartikken. Eller du skal faktisk sende ut den mailen. Eller du skal kontakte de folka der som har stått på lista dine nå i flere måneder. Så gjør du det. For det står på prioriteringslisten din at det det du skal gjøre, og så får andre ting vente.
Selv om det kommer andre ting inn som kan virke som hastesaker, eller veldig spennende, eller veldig viktig, så gjør nå det du har sagt du skal gjøre først. Det her å være tro mot seg selv, og det ved å holde din egen visjon og din egen drøm, livet ditt om du så vil, i mye høyere enn å bare la seg flyte med i det som kommer din vei. Så dagsplanen, ta og print ut sånn at du har en del per dag å bruke den. Og som jeg sa i sammen med det med ukebiten, det ikke sikkert det føles så lett første gangen. Tro bare det gjør ikke det, fordi du ikke vant til det. Det er som å begynne å trene, ikke sant? Det greit første mandagen, og så kommer tirsdag, onsdag og torsdag, og så bare, fordi du har ikke noen rutine på å ta på de løpeskode, eller ta den turen ut, eller hva det Men hvis du gjør det til rutine, så flyter det lett, og da går det ikke så veldig lang tid, for du plutselig begynner å tenke, herlighet, hvordan klarte jeg meg uten? Så print ut en for hver dag. Og det siste jeg skal bare nevne, nå har jeg dratt deg gjennom hele den oppdaterte dagsplanen, men det med vilje, sånn at du kan se litt hva i verden det du da eventuelt laster ned, hvis du går inn og laster ned. Og det siste det å gjøre en evaluering, en oppsummering av uka. Og i det hodet mitt da, så var det i begynnelsen litt sånn at tenkte jeg, ja, men kjære, det jo kjære, jeg må jo bare videre, jeg må jo bare inn i neste uke. Nei, stopp opp og spør deg selv, hva funket denne uka her? Hva var jeg god på? Hva fikk jeg til? Og hvorfor? Kan det være at du har tatt i bruk noen egenskaper du vanligvis ikke gjør, og du ser at det var immere smart? Kan det være at du har begynt å si ja til noe, eller nei til noe, og du ser konsekvensene og tenker, det var lurt, det ikke så lett, men det var lurt? Eller kan det være at du drar med deg noen erfaringer fra uka som var, som du sier, ok, det her må jeg passe på at jeg ikke gjør neste uke også, for det var ikke så smart. Det der satte meg i en dum situasjon, nå ble jeg litt unødvendig sessa. Få det ned, for på den måten så kan du ta det med deg inn i neste uke igjen, og gjør ting et steg bedre og lettere for deg selv. Så med det en ny måned. En ny måned betyr alltid en ny mulighet. Akkurat som mandag ny mulighet, hver morgen en ny mulighet. Men igjen da, det enda større mulighet når det en helt måned. Så om du allerede har dagsplanen, sjekk mailen så du kan laste ned den oppdaterte versjonen. Har du den ikke, så klikk under, last ned, sett i gang i dag. Og selv om du gjør det her midt i uka, og det ikke naturlig å sette opp planen for hele uka, så begynn i hvert fall på dagsplanen da, for i dag. Og så kan du ta tak enten i løpet av helgen eller mandag morgen før du starter med å sette plan for uka som kommer. Så med det, ha en utrolig bra mai måned.